Hei alle sammen, jeg heter Linn. Dette er Sigrid, Nora og Magnus. Vi går i 20. klasse på Finnøy sentralskole. Nå skal dere få møte forfatteren av han som skrev boka som vi alle har lest. Ta godt imot Jørn Leo Harst! Så da starter vi. Hei, ja. Vi skal begynne med en liten lynrunde. Vet du hva det er? Jeg må være veldig raskt å svare, kanskje? Ja. Ja. Det er 5 spørsmål i denne runden. Ja. Og du må svare ganske fort på de 5 spørsmålene. Klar, ferdig, gå. Hva slags hobbyer har du? PlayStation. Hvor mange unger har du? 2 unger. Hvor bor du? En gutt og jente. Hvor bor du? I Larvik, det er i Vestfold. Hva er favorittmannen din? Biff med bearnaisesaus. Har du bil? Ja, jeg har en Volvo XC60. Okay. Takk, da kan vi gå videre. Hvorfor ble du forfatter? Oi, ja, det er ikke så lett å være veldig rask på. Men, nå er vi ikke på lyd om det. Ja, jeg skjønner. Jeg ble nok forfatter fordi jeg har alltid vært veldig glad i å... I historier. Først og fremst i å lese historier og høre historier. Men etter hvert også i å fortelle historier. Da. Så jeg tror det er sånn fortellerglede som er grunnen til at jeg ble forfatter. Og så merket jeg jo det nok så raskt når jeg gikk på skolen. Når jeg skrev, altså det var jo noe jeg var flink til faktisk. Det å skrive historier og finne på historier. Det merket jeg at jeg var god til. Og så hadde jeg flinke lærere som også så det. Og som skrøt av det, og da er det alltid lettere liksom, å fortsette å gjøre mer ut av det da, når du får skryt. Ja, synes du det er kjekt å være forfatter? Ja, det synes jeg. Ja. Kan du nevne noen flere bøker du har skrevet? Oi, dere har lest Triangelbåten, skjønner jeg. Mange av dere i alle fall. Det er den 12. boka i Q-serien. Den første boka heter Salamanderbåten. Men så har jeg også skrevet bøkene om detektivbyrå nummer 2, altså operasjonsserien. Operasjon Tordensky og Operasjon Mørkemann, som kanskje noen har sett på kino. Der er det blitt 20 bøker. Men det jeg egentlig kanskje er mest kjent for, det er å skrive detektivbøker for voksne. Hvordan mange bøker har du skrevet til sammen? Ja, nå på, skal vi se, jeg måtte telle litt etter da, for å være helt sikker på at... Men nå på fredag nemlig, så kom bok nummer 20 om detektivbyrå nummer 2. Den 20. boka om detektivbyrå nummer 2. Men totalt så er det bok nummer 50 som jeg har skrevet altså. Så det er en jubileum. Hvordan kom du på alle ideene du har brukt når du skriver bøker? Ja, det... Altså, jeg har jo hatt en annen jobb også. Jeg har jo ikke bare jobbet som forfatter. I veldig mange år så har jeg jobbet i politiet, som etterforsker i politiet. Og det å jobbe i politiet, det er jo en spennende jobb. Og da er det også kanskje litt lettere å få ideer til spennende bøker. Så mye av det som skjer i bøkene jeg har skrevet, det er jo også sånne ting som har skjedd i virkeligheten, sånne ting som jeg har jobbet med i politiet. Altså den første klubboka da, den som heter Salamandergåten, den begynner for eksempel med at hovedpersonene, Cecilia og Leo, de finner en død mann på stranda. I løpet av natta så har det blitt skylt en død mann opp på badestranda. Og det har jeg vært med på i jobben i politiet, å finne en død mann på stranda. Så sånn kan jeg få en idé til en bok, ikke sant? Og da er det også litt lettere å skrive, altså. Det kan være et sånn godt råd da, også når dere skal skrive historier selv, hvis dere får det som oppgave på skole og sånt nå. Så kan det lønne seg å ikke bare bruke fri fantasi, men kanskje skrive om noe som dere har vært med på selv, noe dere har opplevd og sånt nå. For da er det lettere å fortelle om det. Det er lettere å skrive det på en måte som gjør at det også føles ekte for den som leser da. Ikke sant? Jeg har jo vært der på stranden, jeg. Jeg har sett hvordan en død mann ser ut etter han ligger i sjøen, og da er det også lettere for meg å skrive om det i en bok. Og det er litt på samme måte, altså. Det ville for eksempel vært nesten helt håpløst å skrive en kjærlighetshistorie hvis du aldri hadde vært forelsket. Å skrive noe du har greie på, det er et godt tips. Og ideene mine, de finner jeg på, eller de får jeg egentlig fra virkeligheten, da.
fra ting som kanskje har skjedd. Det bør ikke være så dramatisk som en død mann på stranda, altså. Jeg skrev også en bok som heter Liberty-gåten. Og den fikk jeg ideen til i et parkeringshus. Jeg kjørte ikke sant, bilen min ned i kjelleren på et sånt parkeringshus og parkerte. Og så skulle jeg gå ut da. Men ved siden av der jeg satte bilen min, der stod jo en annen bil. Og den hadde stått der lenge altså. Den hadde stått så lenge at det hadde blitt støv på den. Og jeg betalte 380 kroner for å stå der en dag. Og tenkte at en bil som hadde stått der og fått støv på, hvor lenge den hadde stått der. Så hvem hadde satt den bilen der? Og hva er det som kunne ligge bak i bagasjerommet på den bilen? Sånn kan jeg få ideer til bøker da. Og det ble til den boka som heter Liberty-gåten, hvor Cecilia og Leo finner en bil som er parkert sånn, innpå en sånn gammel kjærrevei. Og mens den har stått der, så har løvet på trærne blitt gul og har tettet ned og ligger opp på bilen da. Så hvem har satt den bilen der? Og hva ligger i bagasjerommet, tror jeg? Har du ideer til flere bøker? Nå har jeg skrevet den siste klubboka da. Men jeg skal jo lage flere, så jeg har flere ideer, ja. Hvorfor heter boka Triangelgåten? Ja, Triangelgåten. Det, altså, jeg vet ikke om noen av dere før begynte å lese denne boka hadde hørt om det som heter Bermuda-triangelet. Det er et sånt trekantet område i havet borte i Amerika, da, altså ved Bermuda. Det er mellom Florida og Bermuda og sånt noe. Og i det trekantet området i havet, der har det på en sånn veldig mystisk vis da, forsvunnet både båter og fly, uten at noen kan fortelle og forklare hvorfor. Det er sånn stort mysterium altså, som er kjent over hele verden. Og sånn er det ofte at jeg finner på å skrive bøker. Jeg vet ikke om noen av dere kanskje, og også i mine historier da, så må det være en sånn logisk forklaring. Det må være liksom en fornuftig forklaring på hvorfor det forsvinner sånne båter til havs. Det kan ikke være at det er et sånn sjømonster som tar dem ned og sånt, og det må være en fornuftig forklaring. En gang så skrev jeg en bok som, jeg vet ikke om dere har hørt om sånne kornsirkler, det vil si altså ute på kornåkerne, så i løpet av natta så dukker det opp sånne mystiske symboler, altså kornet ligger nede. Man tror kanskje det er en sånn UFO eller sånn som har kommet og landet, sånn at det blir sånne mønster ute i kornåkerne. Og det har jeg en, og det er jo ikke UFO altså, det finnes en fornuftig forklaring på det, og det har jeg en av bøkene mine, for eksempel. Så store mysterier liker jeg å finne på fornuftige og logiske forklaringer på. Og det får du jo også i Triangelgåten. En slags forklaring, det som kan være forklaring på hele Bermuda-mysteriet. Hvorfor fikk hovedpersonen deg navn når de fikk i boka? Har navnene dypere betydning? For eksempel Cecilia Gåte, er det fordi hun liker gåter? Ja, etternavnet har nok mer betydning enn fornavnet. Hun heter Gåte, ja. Det passer veldig bra. I og med at alle bøkene i Klusien heter et eller annet med gåten i slutt av navnet. Men så vil jeg jo ha, det er ikke sant, når du skal lage en sånn serie med bøker, så må du ha med hovedpersoner. Og jeg bestemte meg for at det måtte være i alle fall en gutt og en jente, ikke sant? For det er jo både gutter og jenter som leser bøkene. Og det ble Cecilia og Leo. Og så er det jo Une også, som er litt sånn, i de første bøkene så er det ikke så godt å vite om Une er en gutt eller jente, altså, for Une kan jo både være guttenavn og jentenavn samtidig. Og så ville jeg ha med en hund, da. Og den fikk navnet Egon, og det fikk den jo, for den er så egoistisk, ikke sant? Han gjør stort sett bare det den vil. Men det viktigste her var jo at de forbokstavene til hovedpersonene, de måtte hete noe som de satte forbokstavene etter hverandre. Altså C for Cecilia, Leo, Une og E for Egon. Det blir jo til ordet klu. Derfor heter det klu-serien, ikke sant? Og det passer jo bra, for klu er jo engelsk. Det betyr jo egentlig spor, eller hint, eller ledtråd, eller det du trenger da, for å løse en gåte. Og så har måtte disse personene ha litt sånn forskjellige egenskaper. Cecilia er kanskje den som er litt sånn fornuftig da, som alltid som, stiller spørsmål ved det de gjør. Er det riktig dette her? Burde vi gjøre dette her? Mens Une er mer tøff å gå rett på uten å tenke seg så veldig godt. Det siste spørsmålet tar oss ut til personen i boka. Hvem er hovedpersonene i denne boka? Ja, det er jo egentlig tre hovedpersoner da.
Cecilia, Leo og Una er jo alle hovedpersoner. De er liksom like mye, mye med alle, alle tre. Mm. Hvor gamle er de? Ja, de er, så, de er egentlig så gamle som du som leser. Ja. Kan du fortelle oss litt om hunden Egon? Egon? Ja, han er jo... en av grunnene til at jeg skriver om Egon er jo fordi at når jeg begynte å skrive om kubøkene, så fikk jeg meg min egen hund. Så den Egon i bøkene ligner litt på min egen hund da. Og den er sånn at den er, rekker meg nesten opp til kneet. Den er ikke så veldig stor. Og så er det en sånn blandingshund. Og så sies det da at, at den som er faren til min hund, at det er en politihund egentlig. Og det er jo da også kommet med i en av bøkene at, at Egon, hunden Egon, den er en blandingshund, men at det er en politihund som nok er faren altså. Så det har blitt en, en sporhund da, den har arvet noen sånne politiegenskaper. Hva ligger Leo, Una og Cecilia og driver på med på fritiden? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg kjenner dem jo nok så bra. Det er sånn at jeg begynte å skrive og bestemte meg for å skrive 12 bøker, så planer jeg liksom også hvordan de var. Jeg vet litt mer hvordan familie de har og sånt nå. Men det der har jeg, dette her er jo veldig lenge siden, så jeg har... Jeg kjenner dem ikke så godt, altså, at jeg vet sånn, hva de egentlig liker å drive med på fritida. Altså, Leo er litt sånn der datafyr da, litt, litt interessert i data og elektronikk og sånt nå. Cecilie er jo litt, hun er musikalsk, det er etter mora si, liker å spille piano og synge. Una er mer sånn fritid og friluft, så er mye ute i skog og natur og på vann med båten sin og sånt nå. Så det er litt forskjellige egenskaper, og det er også viktig, ikke sant, når du skal ha tre hovedpersoner, at de er litt forskjellige og utfyller hverandre da. Hvorfor blander de seg inn i ting som de egentlig ikke har noe med? Ja, de er nok litt sånn som jeg var når jeg var like gammel som de er i bøkene. Altså veldig nysgjerrig da. Og tar ikke et nei for et nei. Og liker å finne svar og løsninger. Er det greit at barn blander seg opp i voksne sine sager? Ja, det er jo... det kan det veldig godt være. Men det er jo sånne ting som... For eksempel, Cecilia kan stille spørsmål til henne da, er dette riktig av oss å gjøre dette her? Så det diskuterer de litt underveis altså, det er riktig det de gjør, om de skal la være eller skal overlate til noen andre. Det jeg bestemte meg også for veldig tidlig, når jeg skrev disse bøkene, var at det skulle ikke være med så mange voksne personer, altså de har foreldre og sånt nå, men de skulle nesten ikke være med i handlingen altså, nesten ikke lese om de. Det skulle handle om Cecilia, Leo og Lune, det er de som er hovedpersonene. Og det skulle liksom ikke komme noen voksne som blandet seg inn eller sa hva de måtte gjøre og ikke gjøre. De har bare en gammel pensjonist da, gammel sjømann, Tim, som bor i Skutebukta. Og han kan de få litt råd hos av og til. Men han er sånn som ikke, han blander seg ikke opp i hva de driver med også, men han er enig kan komme og spørre da. Han er sånn voksen hjelper i historiene. Hvem er faren til Cecilia? Faren til Cecilia er jo han som er, han som er eier Perlenpensjonat. Hva heter han igjen da? Han er nesten ikke med, men det er han som eier pensjonatet Perlen. Moren til Cecilia er jo død i fjor sommer. Og moren til Leo jobber jo også på hotellet. Hvor mye penger er det faren skylder til banken? Ja, skal vi se. De har jo hatt litt økonomiske problemer. Jeg er ikke sikker på hvor mye det er, men det er litt mer enn han klarer å betale i alle fall. Hva skjedde med bolettringen? Ja, bolettringen, ja. Jeg har skrevet 12 klubøker, og de bøkene er jo... sånn at dere kan jo lese en og en bok, og trenger ikke lese den med rekkefølge. Men så er det også sånn at hvis dere leser den med rekkefølge, så får dere en ekstra historie, altså for i bok nummer 1. Der får vi en greie på at moren til Cecilia, hun forsvant i fjor sommer.
Men hva skjedde egentlig? Altså, hun blir jo funnet død i fjæresteinene, men hva skjedde egentlig når moren til Cecilia forsvant? Det får dere som leser noe mer sånn hint på i bok nummer to, og enda flere clue i bok nummer tre, og så kommer en løsning på hva som egentlig skjedde med moren til Cecilia i bok nummer fire. Så hvis dere leser bok 1-4 etter det andre, så får dere altså fire historier, men det får også en sånn større mysterium da, som varer over fire bøker. Og sånn fortsetter også i de fire neste. Da handler det om den mystiske kutterskatten. Hva er egentlig kutterskatten? Og hvor er den skjult? Den dukker opp, liksom begynner å snakke om den i bok nummer fire. Og så får vi noen flere ledetråd i 5, 6 og 7. Og så i 8 da, så finner de kutterskatten. Og så i de fire siste bøkene, så handler det altså om jakten på boletteringen. Og den boletteringen er jo laget av en veldig verdifull perle som står på en ring. Og den er veldig verdifull da, og det er jo den, hvis man finner den, så kan de jo løse de økonomiske problemene til faren til Cecilia da, de økonomiske problemene til perlepensjonat. Den har de altså leta etter i bok 9, 10, 11. Så skjønner de nå at den finner de da, selvfølgelig, i bok nummer 12. På slutten av triangelkåten. Hvor mye er boletteringen verdt? Nå husk, ja, står det ikke i boka? Eller bare spør for å teste meg? Jeg tror det står. Ja, jeg husker ikke, det husker egentlig, det jeg husker når jeg skrev, så drev jeg på Google og sånn, ikke sant? For å finne ut hvor mye en sånn der stor sydhavsperle egentlig kunne være verdt. Og jeg fant ut at den mest verdifulle sydhavsperlen som noen ganger finner, den var verdt 3 millioner norske kroner. Det har ikke vært så mye i den boletteringen altså, men jeg tror det var sånn cirka, det var noen 100 000 som de skyldte i hvert fall til banken, så jeg tror det må være verdt såpass, hvis jeg husker riktig. Var det lurt av faren til Cecilia å ikke åpne seifen? Nei, han burde jo åpnet seifen litt tidligere. Han burde hørt på de andre på ungene selvfølgelig, og fått noen til å bryte opp seifen, ja. Litt om gamle Tim. Gamle Tim, ja. Hvor gammel er Tim? Ja, han er noen av 70 år. Ja. Hvem er gamle Tim? Gamle Tim er jo en gammel sjøkaptein som har seilt på alle hav i verden, opplevd veldig mye, besøkt mange steder. Han har blitt en klok, gammel mann, men nå har han altså gått i land for alltid, og bor da i et skipperhus i Skutebukta. Hvorfor ville ikke gamle Tim opp i flyet? Han er nok en som trives, han er nok redd for å fly, skjønner du, for han er en som trives best på og ikke på bakken og på jorda, så kanskje ute på en båt, men ikke i lufta også. Ja. Det kom en mann til pensjonatet som ikke, eller vi kjenner i hvert fall ikke fra før, eller de kjenner han heller ikke fra før. Han må vi snakke litt om. Hvem er Oscar Brun? Ja, hvem er Oscar? Godt spørsmål. Det er en som kommer til Skutebukta. Ja, det var jo, ja, Oscar Brun er jo en sånn nyttig figur, altså det er sånn når du skriver en historie, så alle personer som dukker opp, de må jo komme dit, for en, det må være en grunn til at de kommer, ikke sant? Og en av de grunnene til at de kommer med inn i historiene, kan jo bare være for å lage et villspor, ikke sant? Få det til å tro at det er noe mystisk med han når vi leser, og så er det ikke det likevel. Det kan være nok til å være en funksjon i boka. Men Oscar Brun, det er vel en gammel bekjent av gamle Tim. En som har jobbet som låsesmed i veldig mange år. Da er den da som til slutt i Triangelgåten. Jeg vet ikke om jeg røper for mye for de som er ikke helt ferdig med å lese boka. Men det som klarer å åpne denne mystiske seifen i veggen på hotelldirektørens kontor, den som er skjult bak bildet som henger på veggen på direktørens kontor. Den er det Oscar Brun som til slutt får opp. Hvor gammel er han?
Ja, han jo pensjonist i alle fall, så han jo omtrent like gammel som, som gamletim, tenker jeg, også over 70 år. Hvordan fikk han vondt i ryggen? Har han vondt i ryggen, han? Ja, det jeg sannelig ikke sikker på. Nå spør du veldig godt, altså. Men han jo, ja. Det har jeg ikke noe svar på. Hvordan skal man komme inn i en låst safe? Dette med den safen, skjønner dere, det er også en sånn ting som er, som jeg tatt med meg fra den jobben jeg hadde i politiet. Fordi at, og som jeg synes, en av de mest sånn spennende sakene som jeg hadde i politiet, det var nemlig en mann som forsvant. Han ble borte. Han jobbet i sitt eget verksted. Og kona hans var jo vant til at han ofte jobbet til sent på kvelden. Og ofte at kona hans gikk og la seg om kvelden før mannen kom hjem fra jobb. Men når han ikke lå ved siden av henne i senga neste dag, da, så begynte han å lure litt. Hvorfor var han ikke kommet hjem fra jobb? Så prøvde han å ringe til henne. Han svarte ikke. Så prøvde han å ringe til noen kamerater av henne, og ingen visste hvor han var. Hun reiste til henne på jobben, da. Og der var dørene var stengt og vinduene lukket, og han var ikke der. Og da ringte han til politiet. Og så måtte jeg begynne å undersøke da. Så ble det laget en sånn leiteaksjon, ikke sant? Det var Røde Kors som gikk i Mandar, og det var hundepatruller som gikk og leite etter. Det kom helikopter opp i lufta, og dykkere også da, for det verste, og rett ved siden av en elv. Så det var dykkere som var i elva for å leite og se om man kunne hamne til der. Og den andre dagen da, når det nesten ikke var flere steder å begynne å leite, så var det jeg og en annen politimann som tenkte at nå skal vi leite litt ekstra godt inn på det verste hans. Og da var det jo det at vi helt innerst da, på det verste, helt innerst, innerst i kroken på verste, der sto det en stor safe. Så stor safe. Den sto midt på gulvet, inne i kroken der. Og den var jo lost. Og da tenkte vi det at vi må finne ut hva som er inne i den safen, ikke sant? Og da måtte vi ringe til en låsesmed. Og da lærte vi litt hvordan en låsesmed kan bryte opp en safe da, uten å egentlig ødelegge låsen, uten å ødelegge det som er inni. Altså det kunne vært enkelt da, ikke sant, å bare fyre av en dynamitt, ikke sant, og sprenge opp hele safen. Men da ville jo kanskje også det som var på innsida bli ødelagt. Så han holdt på i 3 timer og prøvde å få opp den safe-døra. Og hvis dere har lest Triangelgåten, så er det sånn jeg har lært hvordan en låsesmed jobber altså. Med å være med når han brøyte opp den seifen. Og vet dere hva som var inne i den seifen da? Til slutt fikk opp den døra. Den seifen, den var helt tom. Det var ingenting inne der. Men sånn kan jeg få idé da, ikke sant? Som du spurte meg i sted. Ja, hvis den ikke var tom, ja, hvis det var noe i den seifen, da kan det plutselig bli en bok av det, ikke sant? Og sånn er det litt grann i Triangelgåten. Altså han mannen da, som vi kanskje trodde var inne i seifen, som vi kanskje trodde var låst inne i seifen, han fant det til slutt. Han hadde reist til Danmark, han. Der satt han på en pub og drakk øl nede i Danmark. Så vi fant han til slutt altså. Men han var altså ikke inne i seifen. Hvem åpnet seifen? Hvor er du nå i boka? På direktøren sitt rom. Ja. Når de åpner. Ja, hvem er det som åpner til slutt? Når Oskar Brun har fått opp låsen, så er det vel Cecilia som åpner opp? Jeg tror det. Ja, ja. Hvorfor åpner de ikke safen med en gang? Ja, da måtte de jo... det er jo det faren til Cecilia ikke har lyst til, da, å bryte opp den safen. Og dessuten så er det jo sånn da, at de fleste sånne safer, altså de er jo tomme. Det er ikke noe verdifullt inn der. Gamle papirer bare, kanskje. Og hvis ikke du har den rette personen som har lært hvordan man bryter opp en safe, en låsesmed, så vil jo det som var på innsida gå i stykker. Nå var det en mann der som kunne hjelpe dem ordentlig med å dirke opp da, eller få opp låsen uten at innholdet blir ødelagt. Vi tar en liten lynrunde til, og nemlig mange spørsmål igjen. Hvorfor bodde Gunnar Jensen i Skrothytta på Heia? Gunnar Jansen, ja, i Skrothytta, det er den hytta, ja, det er lynrunde nå. Han liker ikke folk. Hva var det med Heia som gjorde at han ville bo der? Der var han helt alene. Hvor gammel er Gunnar Jansen?
Han er jo død nå, så i boka, så han er vel ble jo sikkert veldig gammel. Han ble pensjonist han også. Hvem er personene på bildene i sprututa? Ja, altså det må svare litt raskt. Det er litt sprututa er han som bygde sprututa. Han jobba jo på en søppelfylling. Så den sprututa er jo bygd av ting som han fant på søppelfyllinga, ikke sant? Som andre har kastet. Og inne på det rommet der hvor han lå og sov da. Han var jo han hadde jo ikke noen familie. Han var jo helt alene. Men på søppelfyllinga så har han jo da funnet bilder av andre mennesker, bilder som bare er kastet. De har tatt vare på og hengt på veggen på hytta si. Han kjenner dem ikke. Det er bilder som han bare har funnet på søppelfyllinga. Hvorfor var det ene bildet vekke? Ja, det ene, hvorfor var det ene, nå røper vi mye nå, eller? Nei, det ene bildet er vekk. Hvorfor er det vekk? Det var vel noe mer til å lage en konvolutt bak det? Ja, sånn var det. Jeg må huske at det er nesten to år siden jeg skrev den boka, men det var noe som var skjult på baksiden. Stemmer. Hvordan fikk du ideen med å lete på heia? Hvordan jeg fikk ideen, eller hvordan? Cecilia, Leo og Une. Ja, det handler jo litt om denne triangelgåten da. Fordi at vi snakket om Bermuda-triangel i stad, og utenfor Skutebukta så er det jo et triangel, en trekantet område på samme måte, som går fra Skutebukta, der hvor Cecilia, Leo og Une bor, og ut sånn til noe skjær og noe øyer og bort sånn, trekant sånn. Men det er jo også en tilsvarende trekant inne på land, ikke sant? Det var derfor de ender opp på heia. Det er et trekant også innover land. Men hvordan fikk du i den da til å lete på heia? Ja. Dette er jo den siste boka i Clue-serien. Og det jeg kan si da til de som har lyst til å skrive en sånn serie med bøker, så burde de egentlig ikke lage et kart altså, å ha med form i boka. Fordi at hvis du lager et kart i bok nummer 1, så er det, så blir det, da må du, alle historiene må jo foregå innenfor det kartet. Og den heia på baksida av Skutebukta var egentlig det siste stedet som jeg ikke hadde skrevet om før. Derfor passet det å bruke det stedet nå. Men så synes jeg det også er noe sånn mystisk med sånne heier da. Altså, en av de aller mest spennende bøkene jeg har noen gang lest, det er en sånn Sherlock Holmes-historie, som heter Hunden fra Baskerville. Og den foregår på en sånn hei da, med masse tåke, og tåke som ligger som en sånn mystisk slør over hele den heia. Og innen den tåka, et sted ute i heia, der bor det altså en villhund da, en farlig hund. Så jeg tror kanskje jeg er inspirert av den boka altså, Hunden fra Baskerville. Vi kunne godt tenke oss å se filmen av disse Clue-bøkene. Tror du han kommer på kino en dag? Det er faktisk noen som har prøvd å lage. Og så har jeg skrivet et sånt filmmanus. Men det fikk de ikke til, og så vil de prøve å lage TV-serier, så det er det de tenker å jobbe med nå. Men det er jo laget hørespill. Vet ikke om dere har hørt det. Altså, Clue-serien er hørespill på NRK. Der kan dere høre de åtte første bøkene faktisk, som høres med radioteater. Tusen takk, Jan. Det var veldig fint å snakke med deg. Nå er vi ferdige. Takk til publikum og takk for oss.